Kongsvik-slåring. Ja, det blir et den ikke en sånn kasting. Ja, så rotes det, og så det sjanse. Engsvik da. Kom I boksa, Julie! Spurte! Ja, godt innlegg. Kjem skuddet. Blir blokkert der, Adserud. Der var Stabæk litt på gyngende grunn. Jensen. Sterk Jensen får med seg Lønneken som slår inn. Ja, der Nøstmo der hun skal og bør være. Da var hun også I landslagsdiskusjon en periode. Skal vi se Jensen først her, prøver skuddet. Den Nøstmo godt med på. Adserud prøver skuddet! Og da står det 1-0 til Trondheimsøren. Da var det spilt 4 minutter av andre omgang. Fjerde spilleminutt. Ja. Prøver skuddet, men det enkelt for løsakskeeper Hjelmseth. Eggen som drar seg innover. Prøver skuddet, Andreasen. Den brukbar. Så det mulighet for innbytter Eggen. Så legger hun over, får hjørnespark. Det en god inngripen av Ingrid Hjelmseth I målet. Slått inn av Ellingsen. Der Sunde og Hedde bort. Så det Vangsnes. Altså Fitzgerald, det Jensen som stjæler ballen foran Fitzgerald da, så får du en dårlig vinkel, Jensen. Og så slår du den utenfor. Andre ball! Oddserud som ned og første poeng, og så Jensen alene foran mål, og så skårer Jensen. Det gjør hun ikke. Der kommer flagget. Og det dømt offside. Det kunne nok også se sånn ut her fra kommentatorbua. Nå skal dommer Fatime Sangene ut og ta en prat med Monica Løkkeberg. Kom sent flagget. Ja, opprettholder den avgjørelsen. Farlig Ness, ett mål på 180 kamper. Og, ja, Nøstmo ut med snapphandsken. Olsvik med en fin passning ut mot Døvle, så det... Ja, blir det blåst for offside. Ja, det godt slått. Det Adserud som får? Nei, det Olsvik det, som sist på ballen. Og det nære på. Fitzgerald gjennom mot Jensen. Du på skuddhold, Jensen? Prøver du? Aha. Grei. Så det sjanse igjen. Så det Lønneken som slår inn. Jensen får lagt igjen til Fitzgerald. Åren. Det godt slått. Der Nøstmo ute og plukker enkelt.
197 tilskuere på stadion, og så det... Ja. Halvsjanse. Skal vi notere det da?